Koronaåret har vært kjempevanskelig fordi at jeg ikke har fått klemt moren min i det hele tatt. Så jeg har ikke gitt henne en klem siden mars 2020, og det er ganske uvirkelig egentlig. Men jeg tror vaksinen lager meg unge. Men jeg tror ikke jeg kommer hjemme og kommer vaksinen lager. Så jeg ser mer i bare jeg, men jeg bhagte jo jeg, fordi vaksinen er veldig sørgelig. Og jeg tror ikke mer i zindagi, mine barns normal zindagi. Ham logi normal zindagi vapas aaye. Jeg har ikke gått så mye i mitt liv som jeg har gått i koronaåret. Men nå i vinter så har det blitt lite tur, men en del skigåing da. Så jeg har stått på ski. Hva annet kan man gjøre? Ham logo mein se kai log hain jo vaccine ke khilaf hain aur kai galat khabrein phaili hui hain ke isse kai bimariyan hoti hain ya aap banj ho sakte hain aur is tarah ki cheezein aur ये सब एक बहुत खतरनाक चीज़ है कि हम वैक्सीन के बारे में ऐसे सोचें, क्योंकि वैक्सीन ही है जिससे ये वबा ख़त्म हो सकती है और हमारी ज़िंदगियां वापस आ सकती हैं। इसलिए जब भी आपको वैक्सीन की ऑफ़र आए तो आप ज़रूर एक्सेप्ट करें, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए और स्पेशली अपने वालदैन के लिए, बुज़ुर्गों के लिए। Jeg synes det er kjempevanskelig nå. Lockdown er bare det er vanskelig å håndtere det. Jeg doser disse dori bana ke rakhe ye bahut mushkil hai main janti hu magar iske ilawa koi chara nahi hai. Dusri cheez ye hai ki jab vaccine ki bari aaye please der na kare zarur lagwaye taki aap Pakistan ja sake.